få ting som overgår opplevelsen av å se laget kjempe, vinne og feire sammen med supporterne. Men det dessverre ikke alle fans som kan komme seg på kamp. Det gjør vi i Telia noe med nå. Samarbeidet mellom Cornelia Stiftelsen og Telia Mobilpant gjør sitt til at flere barn kan få finansiert sin egen AV1, så de kan være til stede i hverdagen uten selv å være der. Erik en av Branns minste, men største fans. Han blir behandlet på Haukeland sykehus og kan derfor ikke være her i dag. Men han med via sin egen AV1. Både før, under og etter kampen. Heia Erik, heia Brann, ta gullet hjem.